Det er godt og trygt å være her, kjenner jeg, og det er ikke noe selvfølge. Det er godt å være med Israels venner. Da har vi i alle fall én ting på plass. Så har vi jo sikkert noen feil og mangler alle sammen. Takk for fint innlegg. Det er jo så viktig denne tida, og det er godt å se at vi er mange. Takk til Elisabeth Cohen Tofterå, som har fått meg hit. Tok kontakt med MIF-foreninga her, og jeg har vært hos Elisabeth og mannen Magnar nå på Talge. Der sitter dere, ja. Ja, det må. Og jeg har hatt det som en konge der ute og fått den ene gode, smakfulle retten etter den andre. Så det har vært veldig fint. Tusen takk. Og fint å være her, og fint å se så mange. Jeg skal holde et foredrag om kristen sionisme. Det er jo litt i vinden nå. Og det er jo ikke et normativt foredrag. Jeg skal forsøke å ikke holde et normativt foredrag, men et deskriptivt, et beskrivende foredrag. Og det er ikke et religiøst foredrag, men et historisk foredrag. Men jeg skal, når overskriften er kristen sionisme, så skal jeg si både noe om kristendom og noe om sionisme. Men når jeg nå snakker om kristendom, så er det ikke nødvendig å tro at jeg prøver å snikevangelisere, for det har jeg ikke noe hensikt om, men jeg gjør det fordi at det er en del av historien vår. Og ikke minst i tilknytning til at jeg skulle forstå kristne historier i et historisk perspektiv, og sånn som den fremstår i dag, i verden i dag, så har jeg med, starter jeg med å si litt om den første kristendommens, i den første tida, og så om hvordan det utviklet seg med erstatningsteologien og kirkefedrene, og så kommer jeg fram til det som egentlig er hovedtema, og det er den kristne sionismens utvikling fra kort tid etter reformasjonen og fram til Israels gjenopprettelse i 1948. Så det er dit jeg vil. Men jeg skal bruke litt tid på de historiske kjensgjerningene som kommer først, for det er at jeg er så firkantet i hodet at jeg liker å lage sånne lange linjer. Så ofte når jeg taler på bedehus og sånn, så begynner jeg med skapelsesberetningen, og det er litt sånn kardinalfeil, for da blir det liksom veldig lang tale. Så det kan godt hende det blir litt langt her i dag, så det får heller la være å be meg igjen, og så håper jeg ingen går før jeg er ferdig. Men å benytte muligheten, det er ikke hver dag en får lov å komme til MIF i Stavanger. Kristendommen har jo sitt opphav i jødedommen. Det er godt kjent. Og jødedommen, den bygger på en unilateral og evig pakt mellom Gud og Abraham. Gud kalte Abraham for sin venn. Og Gud lovde Abraham å gjøre ham til et folk og gi det et land som er nasjonen Israel. Og så lovte Gud å velsigne Israel, og gjennom Israel velsigne alle folkeslag på jorda. Så det er jo det som jødedommen og kristendommen har felles og så bygger på. Og så ga Gud et tilleggsløfte til Abraham, og det var sikkert veldig nødvendig. Han sa at jeg skal velsigne de som velsigner deg, og de som forbanner deg vil jeg forbanne. For det var jo åpenbart, så ble jo da Israel et mål, sånn i åndelig forstand, i denne konteksten, for de onde kreftene. For det Gud hadde lovt å gjøre noe helt spesielt med akkurat den nasjonen. Og det her er Bibelens virkelighetsbilde. Israel er skapt og kalt og utvalgt av Gud for å bringe velsignelse til alle folkeslag. Og sånn presenterer Bibelen Israels historie som en kosmisk kamp mellom de onde og de gode kreftene i verden. Og det er ikke en kamp som bare pågår mellom Israel og nasjonene, men den, i Bibelen, og i jødedommen og i kristendommen, men det er en kamp som pågår mellom innad i Israel, og det er jo en kamp som går i den enkeltes hjerte. Og det her er Bibelens virkelighetsforståelse. Og så kommer profetene og snakker om Messias og den messianske tidsalder, som gir håp til Israel om det Gud har gitt i løfter om. For historien, den er jo godt kjent, og den var jo ikke så strålende som hverken israelitter eller noen andre ønsket seg. Men med denne forkynnelsen om Messias og den messianske tidsalder, så fikk liksom både jødedommen og kristendommen et håp der fremme. Og det er jo et hovedtema i både jødiske hellige skrifter og kristne hellige skrifter. Og så står altså Jesus frem og sier at han er Messias, og det er en hel haug med jøder som følger han. Og Sanhedrin, som er det høye råd, som består av 70, Nytestamentet kaller det for det høye råd, består av 70 jøder som er politiske og juridiske og religiøse ledere i Jerusalem. De forkaster Jesus, og de forfølger han. Og den romerske okkupasjonsmakten korsfester Jesus etter påtrykk fra Sanhedrin. Dette er historie.
Dere skjønner at jeg ikke sier det for, med noen skumle hensikter. Jeg håper det. Jeg har ikke noen sånne tanker i meg det hele tatt. Kristendommen var i utgangspunktet utelukkende en jødisk trosretning. Jesus var jøde, disiplene hans var jøder, og alle de første kristne var jøder. Og etter at Jesus, sånn som vi kan lese i Det nye testamentet, etter han stått opp fra de døde, så viste han seg en gang for 500 stykker. Så kommer pinsedagen, og den hellige ånd kommer til disiplene, og flere tusen jøder i Jerusalem kommer til tro. Og Jesus har gitt de her disiplene i oppdrag. Han hadde utvalgt 12 av disiplene sine til å være apostler, som betyr en utsending. Oppdrag å forkynne evangeliet både til Judea og Samaria og til verdens ender. Og vi vet ikke hvor mange jøder som kom til tro på evangeliet denne tida, men vi vet at det var til tusener og sikkert hundretusener av jøder som kom til tro. Så det var utelukkende en jødisk oppfinnelse, som hadde ingenting med hedning å gjøre. Så begynte Sanhedrin å forfølge Jesu disipler også, og Stefanus ble den første martyren, og sånn spredte kristendommen seg fra Jerusalem og fra jødene og ut i det store romerske riket. Og så forteller Det nye testamentet at, ja, det er en lang historie, i alle fall så førte det til at evangeliet ble forkynt for hedningene. Og apostlene i Jerusalem ble veldig overrasket og veldig glad og hilste det velkommen. Og så fortelles det at den skriftlærde fariseren, Saulus, møtte Jesus i et syn på veien til Damaskus. Og han hadde med seg et brev som han hadde fått fra Sanhedrin, og han skulle forfølge jøder som trodde på Jesus, også utover i det romerske riket. Derfor var han på vei til Damaskus for å arrestere og pågripe og fengsle kristne jøder. Fremdeles er det bare snakk om jøder i Det nye testamentet. Og Paulus han var opplært ved Gamaliels føtter, en viden anerkjent rabbiner i Jerusalem, som var opplært ved Shammais føtter, som enda i dag, sammen med rabbineren Hillel, er de to store rabbinerne innenfor jødedommen. Så her er vi i hjertet av jødedommen, og i hjertet av jødenes historie, når vi snakker om Jesus, når vi snakker om apostlene, når vi snakker om Paulus. Det er jøder alle sammen. Så begynte Sanhedrin å forfølge Paulus, som han hadde jo vært en del av de, og nå hadde han gått andre veien, og han ble pågrept og ført for de romerske myndighetene. Og så er det veldig interessant at de romerske myndighetene ville ikke dømme han, fordi de anså det som et jødisk anliggende. Dette var jo en konflikt mellom jøder. Så de romerne sa at det her ville ikke vi gjøre, men Sanhedrin ga seg ikke, og det endte med at Paulus anka sin sak innenfor keiseren, fordi han var romers borger, og han ble ført til Roma. Og det første Paulus gjorde når han kom til Roma, det var å be jødenes ledere i Roma, og han forkynte evangeliet for dem og skulle overtale dem om at Jesus var Messias. Igjen er det bare å snakke om jøder. Han hadde jo reist på misjonsreiser, Paulus, i 30 år før det. Vi har kommet til år 60. Og fremdeles så reiste Paulus til synagogene først, og deretter til hedningene. Jesus hadde jo tatt han ut som en spesialutsending til hedningene, hedningenes apostel. Og til, altså i år 60, 30 år etter pinsedagen, så sier Paulus til jødenes ledere i Roma at jeg bærer disse lenker på grunn av Israels håp. Så i år 64 så sier kirkehistorien at han ble halshøgd av romerne, Paulus. Og fremdeles så regnes altså kristendommen som en jødisk sekt av romerne. Og så hender det jo i historien at flere hundre tusen hedninger i det romerske riket tar imot evangeliet. Og da, i denne konteksten så skriver Paulus brev som en jøde til de hedningkristne. Og advarer dem imot å kjekke seg og rose seg om for jødene som ikke har tatt imot evangeliet. For han sier for eksempel i Romerbrevet kapittel 11 eller i Efeserbrevet kapittel 2 og 3. Dette er jo egentlig, taler jeg ofte over i andre sammenhenger. Der han sier at hedningene har fått del i det som tilhører Israel. Så det er ikke sånn at de skal rose seg om for jødene og kjekke seg om for dem. For det eneste det de her hedningkristne har, det er den arven som Gud har lovt Israel. Så for Guds skyld, sier Paulus til hedningene, ikke kjekk dere og ros dere om for de jødene som ikke har tatt imot evangeliet. For det dere koser dem med, det er deres.
Og denne advarselen, den skulle vise seg å bli oversett av de kristne kort tid etter Paulus. Han ble halshugd i 64, i år 70 så kjenner vi historien. Romerne slo ned et jødisk opprør. Josefus, historikeren, som selv er jøde, forteller at 1 million jøder ble myrda i Jerusalem. Jerusalem ble ødelagt, tempelet ble ødelagt, og jødene ble forvist fra Jerusalem. Og da skjer det en katastrofe i kirkehistorien. For Jerusalem har jo fungert da som sentrum og læresentrum. Og nå ble det Roma og Antiokia og Alexandria som ble nye læresteder. Og så ble jo hedningene så mange at jødene ble minoritet. Og så begynte hedenske kristne lærere å utvikle den læra som heter erstatningsteologien. Og allerede Justin Martyr, som levde ikke så mange tiår etter pinsedagen, han presenterer erstatningsteologien. Og erstatningsteologien handler om at Gud har forkastet jødene for all tid, altså stikk i motsatt med det Paulus forkynte og advarte mot, og at alle de løftene som Gud har gitt til Israel, de har blitt gitt til de kristne, til hedningene. Og kirkefedrene etter han var grove og grusomme antisemitter, nesten alle sammen. Den ene verre enn den andre. De forfulgte jødene, og de anklaget dem for å være Kristusmordere. Og de understreket igjen og igjen i skriftene sine, Tertullian, Origenes, og så videre, kjente kirkefedre som kristne regner for å ha prestert mye bra, men i denne sammenhengen så er de altså helt fullstendig håpløse. Det er en grusom side av historien. Og kirkefedrene, de la grunnlaget for nærmere 2000 år med kristen antisemitisme i Europa. Jødene har blitt forfulgt og drept og massakrert i Jesu navn gjennom 2000 år av kristne i Europa. Vi ser på islam i dag og gremmer oss, men de kristne har overgått islam 10.000 ganger. I nesten 2000 år. Så ble det så mange kristne at den romerske keiseren bestemte seg for å adoptere den romersk-katolske tradisjonen som offentlig religion i Romerriket, fordi det ble så mange kristne at riket var i ferd med å sprekke. Og det var jo under Konstantin. Og på kirkemøtet i Nikea i 327 så skjedde det noe spennende som fikk betydning for jødenes historie. Da samlet keiseren Konstantin sammen biskopper fra hele det store romerske riket med en hovedsak. Han ønsket å lage et skille mellom jødene og kristne. For det var jo det at de feiret høytider og sabbaten på de samme dagene. Og det her synes Konstantin var helt forkastelig. Og jeg har et sitat fra keiseren. Og han kaller jødene for forurensede uslinger. Vi hørte det her i stad. Hva de sier i vår tid. Og en ond og pervers sekt. Og så sier keiseren til biskopene på kirkemøtet i Nikea. La oss ikke ha noe som helst med jødene å gjøre. De er våre motstandere, og vi må sørge for at vi ikke lenger har noen ting felles til felles med disse parasittene som har tatt liv av vår Herre. Helt sikkert til applaus. Og kirkefaderen Eusebius, han skriver et brev til de biskopene som ikke kunne komme til det her kirkemøtet, og han skriver, det ble vedtatt at det er særskilt uverdig at den helligste av alle høytider, altså påska, skal følge den jødiske tradisjonen. Jødene som har skitnet til hendene sine ved den mest grusomme forbrytelse, og som har et sinn som er forblindet. Vi burde derfor ikke ha noe til felles med jødene, for frelseren har vist oss en annen vei. Vi ønsker, kjære brødre, å skape avstand til det avskyelige fellesskapet med jødene. Og dermed så innførte de kristne tradisjoner som fjernet den romersk-katolske tradisjonen fra jødedommen og opphavet. Stikk i strid med de jødene som hadde gitt evangeliet. Og kirkefedrene som fulgte, den ene var verre enn den andre. På 300-tallet og så videre. Jeg tror nesten ikke jeg tør også. Her er fra Chrysostom. Ja, sikkert noen som kan uttale navnet, men det kan ikke.
Det er ikke min kompetanse. Men han skriver for eksempel i en preken. Han levde fra 345 til 407. Og han ble kalt for Gullmunn. Og han ga ut 8 refsende prekener mot jødene. Et verk. Og han skriver, jødene er de mest verdiløse av alle mennesker. Og videre, de tilbør djevelen. Religionen deres er en sykdom. Jødene er de stinkende drapsmenn av Kristus, og det finnes ingen tilgivelse for å ha tatt livet av Gud. Ikke noen overbærenhet eller nåde. Kristne behøver ikke engang å holde opp med sin hevntørst. Og jødene er nødt til å leve i et tjenerforhold resten av sitt liv. Gud har alltid hatet jødefolket. Og det er pålagt enhver kristen, det vil si, det er en kristens soleklare plikt å hate jødene. Det her er kirkefedrene. Og jeg bare sier at alle mine kilder er helt valide. Jeg er ingen historiker, men jeg har valide kilder. Så hvis du trekker litt tvil, så kan du bare google det, så finner du ut selv. Augustin, 345 til 430, han forsterket sine forgjengere syn på jødene, og han skriver i sitt traktat mot jødene, at jødene skal være et vitnesbyrd om sin egen urett og vår sannhet. La dem leve blant oss, men la dem lide og uavbrutt bli ydmyket, ærverdige Augustin. Og denne teologien ble nedfelt i kirkemøter gjennom århundra, akkurat som i Nikea. Og hvis en følger de kirkemøtene og de antijødiske særlovene som de innfører, og legger de ved siden av nazistenes lover fra 1930-tallet, så er de helt identiske. Så kom korstoget, det første korstoget i 1096, og paven lova kriminelle europæere syndeforlatelse og evig liv hvis de reiste gjennom Europa og slakta jøder, og opp til Jerusalem og slakta jøder. Søk det opp selv. Det er sikkert noen som vil si det litt penere. Paven lovte også at all gjeld til jødiske kreditorer skulle bli slettet. Og sånn ble det jo at det var tyver og voldtektsforbrytere og kriminelle som utgjorde en stor del av de her korsfarerne. For de fikk slettet gjelda si, de kunne voldta og drepe så mye de ville og stjele på veien. Og i denne tida så ble halvparten av jødene i Tyskland og Frankrike myrdet av korsfarerne. Det fortelles fra Jerusalem. Jeg vet ikke hvilket korstog det var, men da hadde kvinner, jeg lurer på om det var omkring 1000 kvinner og barn, forskansa seg i en synagoge. Så sperret de synagogen fra utsida, så tente de på, og så gikk korsfaren rundt og sang «Store Gud, vi lover deg». Dette er vår kristne historie. Ja, så grusomt er det. Og i 1215 så kom 1000 utsendinger fra kirka sammen til et nytt kirkemøte, og så definerte de at jødene skulle gå med en særskilt klesdrakt. De skulle merkes. Så det gule merket som nazistene innførte, det var det kirka som hadde innført før det. Og senere ble jødene forvist fra Spania, det er en grusom historie, fra Frankrike og fra England. Og det var ikke bare den romersk-katolske kirka og de ortodokse kirkesamfunnene som sto for denne politikken, men det ble ingen endringer med Martin Luther og reformasjonen. Og Martin Luther skriver et eget traktat som heter «Om jødene og deres løgner», som ble utgitt i 1543. Jeg har et lite utdrag fra det. For det første burde synagogene deres settes i brand, og det som ikke vil brenne skulle dekkes av jord, så ingen noensinne vil være i stand til å se en eneste kullsvart rest av sten på dem. Dette skulle gjøres for å ære Gud og kristendommen. På den måten blir det mulig for Gud å oppfatte at de er kristne. For det andre burde husene deres ødelegges og jevnes med jorden. Så er det flere punkter. For det fjerde må rabbinerne deres gis forbud mot å undervise under trussel om dødsstraff. For det femte skulle pass og muligheter for reise være absolutt forbudt for jødene. La dem holde seg hjemme. Vi bør drive dovenpeisene ut av systemet vårt. Dersom vi imidlertid frykter at de kunne komme til å skade oss personlig, eller våre hustru og barn eller tjenere, eller vårt kveg og så videre, så la oss benytte oss av den samme kløkt, det vil si landsforvisning,
slik som de andre nasjonene, for eksempel Frankrike og Spania og Bøhmen og flere andre steder har gjort. Vi bør gjøre opp med dem for det de har utsuget fra oss. Og når vi har foretatt en rettferdig fordeling, driver vi dem ut av landet for all fremtid. For å oppsummere dette, mine kjære fyrster og adelsmenn, som Luther henvender seg til, som har jøder på deres enemerker, dersom dette mitt råd ikke behager dere, så kan dere finne på noe som er bedre. På den måten kan vi bli befridd fra denne ulidelige, djevelske byrden. Jøden. Det var Martin Luther. Det er godt vi skal til den kristne sionismen. Og 400 år etter Martin Luthers grufulle uttalelser, så settes det her inn i systemet av nazistene. I hver minste detalj. På kirkefedrenes og Martin Luthers anbefaling. De satte fyr på skolene og hjemme. Og synagogene. De ribba jødene fra alle sine verdier og eiendeler, og innskrenka bevegelsesfrihet for jøder, satte de i slavearbeid og myrda de over 6 millioner. Og Hitler selv regna seg som en from katolikk, og da han undertegna en pakt med den romersk-katolske kirken, så kom han med denne uttalelsen. Jeg fortsetter rett og slett den romersk-katolske kirkes virksomhet. Han hadde sin utdannelse fra en kristen skole, og i boka si så skriver han at hans politiske agenda, at han anser det som, seg som katolikk, og at han alltid vil komme til å gjøre det. Og i sitt indre så bar han de her antijødiske sannhetene, som kirkefedrene og Luther hadde lært han. Så dette var en del av barnelærdommen i Europa. Den kristne barnelærdommen. Den kristne kulturen som vi er så stolte av. I den travleste perioden av jødeutryddelsesprogrammet så hadde de ikke mer gass. Så de kastet barna fra de jødiske mødrene rett inn i ovnene. Og du kunne høre skriket fra mødrene langt utenfor leirene. Og de gjorde det uten å blunke og uten dårlig samvittighet. Adolf Hitler sa, Kristus var den største tidlige krigeren i kampen mot verdens fiende, jødene. Og under etterkrigsoppgjøret i Nürnberg, så fikk en tysk nazigeneral spørsmål om hvordan det var mulig, liksom for nærmest hele det tyske folket kollektivt, å forsøke å utrydde jødene på en så systematisk måte. Og da svarer han, jeg er av den oppfatning at det ikke er mulig å unngå et slikt resultat når læresetningene blir forkynt gjennom århundrer at jødene ikke engang er menneskelige. Og det var kristne læresetninger. Romersk-katolske og protestantiske kristne læresetninger. Så dette var litt av konteksten, kort oppsummert, om kristendommens utgangspunkt, som utelukkende er jødisk, som forteller om at kristne får del i et gode av Israels Gud gjennom det jødiske folk, og hvordan det gjennom erstatningsteologien førte til antisemitisme og til slutt holocaust. Så skjer det noe veldig spennende og mer positivt i Europas historie. Det begynte med boktrykkerkunsten i 1455. Og Gutenberg fikk trykket bibler på papir og pergament. Og 50 år senere så kom reformasjonen, som tok et oppgjør med den romersk-katolske kirkes hegemoni, selv om de ikke tok et oppgjør med denne antisemitismen. Og flere lærde tok på seg ansvar for å oversette Bibelen til språk som folk kunne lese selv. Vi fikk tyske bibler og engelske bibler og til og med norske bibler, så kristne slapp å gå og lære seg latin for å lese Guds ord. Og da skjedde det noe merkelig i Europa. For når kristne begynte å lese Bibelen, så begynte de å tro på Guds ord. Ikke bare det paven eller biskopen forkynte fra talerstolen.
Så det ble en sånn folkeopplysningstid, og det her var jo en tid hvor mange flere lærte å lese og skrive. Og når de begynte å tro på Guds ord, så begynte de også å tro på Guds ord og løfter til Israel. Og sånn som allerede, hva heter han, John Wycliffe, han oversatte Bibelen allerede mellom 1382 og 1395. Han regnes som reformasjonens morgenstjerne. Etter han døde, så tok den romersk-katolske kirka og erklærte han som kjetter, og gravde opp beina hans inn og brant de og kastet de i elva. Det var John Wycliffe. Men han, i likhet med Martin Luther, definerte den romersk-katolske kirka som antikrist. Altså den her endetidsfiguren som Johannes forteller om i den siste boka i Bibelen, åpenbaringsboka. En sånn grusom skikkelse som skal vinne verdens herredømme før Jesus kommer tilbake. Og det her, så i den kristne tradisjonen, så var det helt ordinært å anse den romersk-katolske kirke som antikrist. På grunn av den her historien av undertrykkelse. Det var jo ikke bare jødene som fikk gjennomgå, men det er det som er fokus i kveld. Og allerede få tiår etter reformasjonen, så vokste den tyske pietistbevegelsen fram, og de hadde et fokus på jøder, men først og fremst å evangelisere for jøder. Det var en slags, i historiens lys, en slags kjærlighetsgjerning, for det at jødene skulle fordele i evangeliet. Så det var i alle fall en begynnelse. De skulle ikke brenne i helvete for all tid, for de hadde drept Jesus, men jødene måtte også ha evangeliet. Så det her var jo en hovedsak for pietistene når det gjaldt alle folkeslag, og et gode de trodde på. Men allerede fra slutten av 1500-tallet og utover på 1600-tallet, så adopterer de britiske puritanerne denne tenkningen. Og sånn vokser den kristne sionismen fram. Og det skal jeg fortelle mer om. Og det er jeg veldig glad for å fortelle om, altså. For det er jo en historie, vi har vel alle ting i historien vår som ikke vi er stolte av. Jeg håper dere har såpass selverkjennelse alle sammen. Og så håper jeg dere har noe dere er stolte av. Så vi må snakke sant om livet. Vi må snakke sant om historien vår, hvis ikke så er vi tvunget til å gjenta den. Det er veldig lett å finne feil hos alle andre. Men vi må huske på at vi er bærer av den samme naturen selv. Og at våre forfedre, ikke langt tilbake i tid, nekta jødene å sette sine føtter i Norge. Og det var kristne teologer som sto fremst i den prosessen. Sionisme handler jo om jødenes drøm og lengsel og krav og rett til å vende tilbake og etablere en suveren stat i hjemlandet sitt, Israel. Det er sionisme. Og sionismen forsvares med allmenngyldige, sekulære argumenter, som historie og folkerett og moral osv. Og jeg må si vi som kristne sionister, for jeg er en kristen sionist, men det hadde stått der uten min underskrift også, så kristen sionisme har i tillegg til det. Mange anklager kristne sionister for å være religiøse, men jeg kjenner ingen kristne sionister som argumenterer i en sekulær debatt med skriftsteder. Så jeg synes det er veldig viktig å understreke at kristne sionisme argumenterer med allmenngyldige, sekulære argumenter når vi forsvarer Israel. I tillegg så har jo kristne sionisme, som det ligger i ordet, et bibelsk belegg, der de går tilbake til det Jesus og de første kristne lærte, og tar sterk avstand fra den tradisjonen som utviklet seg med kirkefedrene, erstatningsteologien og antisemitismen. Og for kristne sionister så tror man at Gud fører folket sitt hjem for det han har lovd. Israel gjenopprettes for det han har lovd. Med Jerusalem som hovedstad for det Gud har lovd. Og så tror vi at når folkeslaget har samlet seg mot Israel, nå har vi jo et organ som heter Forente Nasjoner. Profeten Zakaria fortalte om det for 2500 år siden. Det var jo en stund før det var aktuelt å tenke på et organ som samlet alle nasjoner. Men det gjorde altså Zakaria. Jeg tror at Forente Nasjoner sin motstand og hat og urettferdighet mot Israel er en oppfyllelse av profetier. Og så tror vi kristne sionister at hele Israel en gang skal komme til tro på evangeliet og bli frelst. Og da vil Jesus komme tilbake, regjere over alle folkeslag på jorda, og det blir fred.
det er jo en ekstrem tro. Og det er helt greit hvis det er noen som syns de ikke deler troen min. Det forstår jeg veldig godt. Men det er jo det som er kristen sionisme da. Religion er jo ekstremt. Sånn er det bare. Man kan jo prøve å si det, gjøre det så fint som mulig, men det er jo her å stå her og si at jeg venter på at Jesus kommer tilbake og oppretter fred på jorda, det er jo ekstremt. Og det har jo, ja, så det er greit. Det er kristen sionisme. Og i dag finnes det flere hundre millioner evangeliske kristne sionister i verden. Og det har vært litt ulik forståelse innenfor den kristne sionismen om hva som skal skje når i de her profetiene. For man tror på de alle sammen, eller vi tror på de alle sammen, men liksom hva som skal skje når og hvordan og hvorfor, det driver vi og krangler om. Vi dreper hverandre heldigvis ikke, men det er ikke langt ifra. Kanskje ikke dere her i Stavanger, men... Det har ikke fløtt så mye blod ennå. Nei, det er godt. Men altså, det var de tyske pietistene, og så kommer de her britiske puritanerne, og de hadde et fokus og en økt forståelse av at jødene først måtte komme hjem til landet sitt, før denne frelsen skulle inntreffe, og Jesus skulle komme tilbake, og liksom denne kosmiske krigen skulle vinnes, som vi kristne så snodig driver og tror på. Men puritanerne, de hadde et fokus altså på at jødene skulle komme tilbake og Israel gjenopprettes før Jesus skulle komme tilbake, før jødene skulle komme til tro. Så da ble det her misjonsprosjektet som pietistene har satt i gang, satt litt i bakgrunnen. Det betydde ikke at puritanerne ikke ville evangelisere eller misjonere for jøder, for de ville jo det med alle folkeslag. Så det var liksom ikke noe sånn særskilt for jøder, men de hadde en egen tro på at det hadde en hensikt å hjelpe jødene hjem og legge til rette for at Israel skulle gjenopprettes. Og så er det mange, det er veldig, ufortjent lite oppmerksomhet i historiebøkene. Hvor mange britiske evangeliske kristne, både teologer og politiske ledere, som hadde et sånn tankeunivers som jeg snakker om, kristens sionisme. Jeg skal bare nevne noen korte eksempler. Thomas Brightman, allerede, han var født i 1552, og døde i 1607. Han var en engelsk geistlig og en anerkjent bibelkommentator, og han var en forkjemper for jødenes tilbakevendelse til hjemlandet sitt, og han sier at ingenting er mer sikkert, profetene bekrefter det og slår det fast. Han skrev det i boka si, «Vil jødene vende tilbake til Jerusalem?». Så har du Josef Mede, han levde fra 1586 til 1638, etter med de årstallene for å vise hvor langt tilbake lærde kristne ledere var kristne sionister. Han var velutdannet språkmektig, og i hans sine skrifter så finner han en sterk overbevisning om at jødene skal vende tilbake, og at det er en kristens plikt å hjelpe dem. Henry, hva skal jeg si? Finch eller Fink? Jeg sier Fink. Henry Fink, 1558-1625, han var jurist og medlem av det britiske parlamentet. Han skrev et banebrytende verk som heter Jordens gjenopprettelse. Det ble utgitt allerede i 1621. Et banebrytende verk i den kristne teologien, i det omfavnet av det brede lag av kristendommen i England. Og han argumenterer for at jødene først må komme tilbake til landet sitt, og at Israel må gjenopprettes før de her store profetiske begivenhetene skal finne sted. Og han hadde jo verv og posisjoner, en viden anerkjent kar, og når kong James hørte hans forkynnelse og leste den boka, så ble han så fornærmet at han tok fra han hele statusen hans og alle vervet hans og posisjonen hans. For det at Finch, han sa det at til og med England ville komme under Israels innflytelse. Så kom den engelske borgerkrigen fra 1642 til 1651. Vi er fremdeles veldig langt tilbake i tid. Da fylte puritanerne deler av det britiske parlamentet. Og den loven som 400 år tidligere var vedtatt, at jødene ikke fikk lov til å komme inn i England, den ble opphevet. Og flere i den politiske eliten i England var kristne sionister. Jeg kunne nevne mange navn. Dere kan søke det selv. Det er spennende for eksempel Johanna og Ebenezer Cartwright. Det var to engelske baptister med tilknytning til Amsterdam. De skrev i et brev til regjeringen allerede i 1649.
Og der skriver de, nasjonen England sammen med Nederlands innbyggere skal være den første og fremste til å frakte Israels sønner og døtre med skip til landet som loves deres fedre, Abraham, Isak og Jakob, til evig arv. Og det var altså kristne sionister som bidro til å forandre den britiske politikken. Isaac Newton, han anså gjenopprettelsen av en jødisk stat i Palestina som en hovedsak i Guds frelsesplan i verden. Det skriver kirkehistoriker Andrew Crowe i avhandlingen Kristen sionisme og den engelske nasjonale identitet 1600-1850, ble utgitt i 2018. Så det her er forskere som har skrevet om. Så har du den ene kristne lederen etter den andre, for eksempel metodistenes grunnlegger, som heter John Wesley, som leder fra 1703 til 1791. Metodismen forandret jo hele den britiske kulturen og hele det britiske samfunnet. Vi må huske på at vi lever i en etterkristen tid, men det her var ikke en etterkristen tid. Han skriver i sin kommentar til Romerbrevet, det er så mange profetier som refererer til denne storslåtte begivenheten, altså om jødenes gjenvendelse og Israels gjenopprettelse, at det er overraskende at en kristen kan tvile på det. Og disse profetiene bekreftes i stor grad av den utrolige bevaringen av jødene som et distinkt folk like til denne dag. Når det er fullført, vil det være en veldig sterk demonstrasjon både av det gamle og det nye testamentets åpenbaring. Og broren hans, Charles, han skrev salmer om Israels tilbakevendelse. Så det var en hovedsak. Og Charles Spurgeon, han er jo omtalt som predikantenes fyrste. Han var litt senere, 1834-1892. Han var en ivrig kristensionist. Så skulle jeg gjerne fortalt om, jeg tror ikke jeg skal bruke tida til det, om hvordan de her kristensionistene kom til USA, hvordan kristensionismen utviklet seg videre i Tyskland og i Frankrike. Men jeg skal ikke gå inn på det. Men sånn som Donald M. Lewis, han er professor i kirkehistorie og forfatter av en bok som heter A Short History of Christian Zionism from the Reformation to the 21st Century. Den ble utgitt like etter at Lewis døde i 2021. Og han tydeliggjør hvordan de her ideene fra de kristne puritanerne påvirket hele den britiske kulturen og kom til USA, og hvordan det er det som gjør seg gjeldende i amerikansk storpolitikk i dag. Det er en veldig spennende linje. Men Lewis, han trekker fram et veldig spennende fenomen. For han sier jo det at det var veldig mange kjente kristne jøder som var sentrale innenfor den kristne sionismen. Og han nevner dem ved navn, og du kan søke dem på og lese om dem på, og google dem på internett hvis du vil. Han nevner blant annet Joseph Frey, Joseph Wolff, Philip Hirschfeld, Ridley Haim Herzl, E.S. Kalman, det er ikke Herzl altså, men Herzl, ja, et lignende navn. E.S. Kalman, G.Z. Peretz og biskop Alexander. Dette var jøder som var kristne sionister som ivret for jødenes tilbakevendelse og Israels gjenopprettelse. I tillegg til at de ønsket å forkynne evangeliet for jøder. Så det var altså kristne jøder i Europa som smelta sammen med de her kristne sionistene. Det er det jo veldig få som snakker om. Og det, for de her jødene som kom til tro på Jesus, så var det jo helt utenkelig å adoptere erstatningsteologien. De var jo jøder, de snakket hebraisk, og de kunne lese skriftene. Og det finnes jo ingenting der som legger noe grunnlag for erstatningsteologien. Tvert imot, så var det sånn som Paulus forkynte, at vi har fått del i det som er deres, og at vi skal ære dem og elske dem. Og vi skal opptre på en sånn måte, skriver Paulus, at de skulle bli misunnelige på oss kristne. Det var jo det siste jødene har blitt på kristne gjennom Europas historie. De har jo nesten blitt vaksinert mot evangeliet. Allikevel kom det altså jøder til tro, og mange av dem var teologer og lærde. Så de, sånn som vi kristne sionister, tolker Bibelen i dag, i motsetning til Norske Kirke og mange andre som bærer kristennavnet, som ikke er sionister, som er bærere av erstatningsteologien og den tradisjonen, så tolker de Bibelen utifra Bibelens egne prinsipper, som egentlig er de samme innenfor jødedommen og kristendommen. Forskjellen er det at kristne tror at Jesus er Messias. Eller så tolker man kristne sionister og jødiske rabbinere i stor grad
Bibelen ut fra de samme prinsippene. For det er Bibelens egne prinsipper. Og en som heter Josef Frey, han levde allerede i 1771-1850. Han var en tysk jøde som kom til London i 1881 og grunnla et misjonsselskap som heter London Society for Promoting Christianity Among the Jews. Og det skal vi komme tilbake til litt senere, for det er veldig spennende. Og så har du en som heter Lord Shaftesbury, fra 1801-1885. Han var en engelsk toppolitiker som hadde mye makt, og som hadde veldig stor oppslutning i England. Og han har reformert det hele det britiske systemet med nye lover for sosialvesenet og helse. Rekke sosiale reformer. Og han var en kristen sionist. En av de mektigste politikerne i England. Og utover på 1800-tallet så begynte tsaren i Russland å innføre pogromer. Så både i Russland og i Ukraina så led jødene forferdelig. Og i det ottomanske riket så ble det stadig mer massakrer, særlig fra 1840-tallet. Og det her rørte hjertene til de britiske sionistene og Lord Shaftesbury. Og de, blant annet erkebiskopen av Canterbury og andre prominente religiøse og politiske ledere, de reiste til jødene i Russland for å hjelpe. De skrev i The Times, i den største avisa, og innkalte til møter, for nå måtte kristne hjelpe jødene. Vi hadde sviktet dem så mange århundrer, og nå hadde vi en mulighet til å utgjøre en forskjell. Og Lord Shaftesbury, han var ikke en mann av bare ord. Og han tenkte seg det at vi kan ikke nå den politiske eliten enda, men vi kan vinne opinionen. Så han skrev i medier og innkalte til folkemøter, og det var en hovedsak i London på denne tida. Og Shaftesbury hadde vært elev av en som heter Edward Bickerset, som sammen med Charles Simon var to fremtredende talsmenn for den kristne sionismen i Storbritannia. Og hør så annerledes. Hør så annerledes enn kirkefedrene. Hør sitater fra hvordan de snakker. Hør hvilken annen ånd som kan bruke et sånt uttrykk. Det er de sine uttalser. Bickerset sier, "If we do, as a nation, serve Zion, we shall not perish." Kristne sionister. Den tradisjonen som hadde påført jødene så mye lidelse. Det har vokst fram en helt ny tradisjon i Europa. Og Charles Simon, han sier, "I'm a friend of the Jews, whose restoration to God shall be the redemption of the world." Allerede i 1835, så sier han, "Jeg er en venn av jødene, for det er Israels gjenopprettelse og deres gjenopprettelse skal føre til forløsning av verden." Og det blir jo litt ivrig nå som en kristen sionist, så jeg skal prøve å legge den lille forkynnende spira fra meg. Men historisk så er det veldig spennende. De så det som en kristens plikt å være sionist. Akkurat som Paulus understreket det og advarte de kristne mot veldig tydelig i sin litteratur. Så gjennom jødiske kristne så opp i Europa, så kommer det en gjenoppvekning av de bibelske tekstene, og en helt ny tid begynner. Og det får en kolossal betydning for historien. Lord Shaftesbury, han var med å fremme forslaget om at Storbritannia skulle ta på seg ansvar og gjenopprette et jødisk hjemland i Palestina. Han var den første som gjorde det, i 1838, lenge før den politiske sionismen så dagens lys. Da gikk Shaftesbury til Storbritannias ledere og satt frem et krav om at vi må gjenopprette et jødisk hjemland i Palestina. Jeg bruker det ordet Palestina fordi litteraturen bruker det. Og de bruker det utelukkende som en henvisning til jødenes hjemland. Aldri vært noen arabere eller muslimer som har omfavnet det Palestina-navnet. Det har bare vært en del av den kristne tradisjonen som en henvisning til Bibelens og jødenes Israel og Judea. Og så hendte det at albaneren, Ali, Muhammad Ali, det er en veldig spennende historie, jeg har delt en artikkel på Facebook-siden, jeg har lyst til å lese den. Han tok hele Storsyria, inkludert Palestina og Jerusalem, og han regjerte der i 9 år. Når han kom inn i Jerusalem, så
jublet både jødene og araberne, for han var en sånn ganske liberal fyr som var mye greiere mot alle enn de ottomanene hadde vært. Så han avsatt faktisk ottomanene i en kort periode på 9 år, men ottomanen fikk hjelp av russerne, og da trakk britene og franskmennene seg tilbake, og så inngikk han Mohammed Ali en avtale som gjorde at han bare regjerte over Jerusalem i 9 år. Men denne hendelsen den gjorde noe med hele storpolitikken, for bildet ble endret. Og Shaftesbury han benyttet anledningen til å overtale den britiske utenriksministeren, som jeg ikke husker navnet på, til å opprette et britisk konsulat i Jerusalem i 1938. Og historien benevner det som et viktig punkt. For når britene gjorde det i 1838, så var det mange andre europeiske nasjoner som gjorde det. Og plutselig hadde europeiske stater et fotfeste i Jerusalem. Jeg synes det er veldig spennende selv, altså. Og Shaftesbury ble president i det her misjonsselskapet som han jøden Frey hadde etablert. Og han første britiske konsulen, han heter Finn, han var også et fremtredende medlem av denne misjonsorganisasjonen. Så de her strømningene fløy til sammen. Shaftesbury opprettet også Palestine Exploration Fund i 1865, og det var før den jødiske innvandringen begynte, fra 1880-årene videre. Et fond, og de sendte vitenskapsfolk og eksperter ned til Palestina for å finne ut av jordsmonnet, for å finne ut av hvordan de kunne få vann, og for å finne ut av hvordan de kunne dyrke opp landet, for det de gjorde rede for jødenes tilbakevendelse, før jødene begynte å komme tilbake. Det var kristne sionister, en organisasjon opprettet av kristne jøder. Og sånn kom det til at evangeliske kristne sionister påvirket hele den britiske kulturen og tenkesett og øvd de britiske myndighetene. Og pietistene og de senere evangeliske kristne, de tenkte seg det, for det her er jo fantastisk, de tenkte seg det at Gud hadde reist opp England for en hensikt, og at det var et alvor i det. Og hvis ikke britiske myndigheter tok det ansvar og kjente sin besøkelsestid, så ville Gud gjøre det sånn som de andre nasjonene. Som romerike, og perserike, og farao, og babylonerne, han ville frata dem makten. Så de var så ekstreme at de sa at hvis ikke vi hjelper de jødene hjem, og er med og gjenoppretter Israel, sånn som Gud, Guds ord, har bedt oss om, så kommer Storbritannia til å falle. Og det her ble en del av den britiske kulturen, den britiske politikken. Og i 1841, man må henge med litt til, altså. Hør nå. I 1841 så gikk den britiske og den preussiske regjeringen sammen med den engelske kirke og den evangeliske kirke i Preussen. De inngikk sammen en ny avtale. De skulle opprette det første protestantiske bispedømmet i Jerusalem. Så hvis du er i Jerusalem nå, så kan du gå inn Jaffa-gaten i Christchurch, og der står den kirka som ble opprettet ved denne avtalen i 1841. Kristne sionister i den engelske kirka og den evangeliske kirke i Preussen. De her kirkesamfunnene som hadde forfulgt jødene og drept dem. Som bygget på de her grusomme kirkefedrenes skrifter og reformatorenes. Det har skjedd en oppvåkning. Og den første biskopen, protestantiske biskopen i Jerusalem, det var en jøde som hette Alexander Salomon. Han var hebraisktalende, egentlig fra Tyskland, utdannet som rabbiner, kom til kristen tro, flyttet til London, og hva ble han for noe da? Ja, biskop eller prest eller et eller annet i England. Han ble innsatt som biskop. Ja. Nei, det har jeg strøket ut. Ja. Han fikk i alle fall en tjeneste i den engelske kirke, og i 1841 så ble han biskop i Jerusalem av United Church of England and Ireland. Og det var den første protestantiske kirka i Midtøsten, etablert av kristne sionister. Mange av de kristne jøder. Og det her er jo enorm kontrast til det vi har sett tidligere. Og Alexanders tilstedeværelse. Jeg har lagt ut en sak om han på Facebook-siden min også. Det er en sånn reiseskildring når han kommer til kysten og går innover landet og ser opp til Jerusalem. Tilgi meg.
og kneler ned sammen med kona si og ser opp til de fjellene. Jeg griner uavhengig av religiøse overbevisninger, altså. For det her er en fantastisk historie. Der kommer han Alexander dit. Pokker, jeg hadde tenkt jeg ikke skulle gjøre det, altså. Jeg tok meg med den, da. Så kommer Alexander dit, og det skapte kontroverser, kan du tro, i Jerusalem. For det her var det jo den ottomanske imperiet som hadde regjert i 400 år, utenom de her 9 årene med han der gærne albaner. Han var sikkert gæren. Og den romersk-katolske kirke hadde jo liksom fotfeste, ikke sant? Det her var jo to makter som erklærte Jerusalem for sin. Kirkefederen hadde jo sagt at ikke bare Gud har forkastet dem, men Gud har gitt oss landet. Så de var jo illsinte egentlig på ottomanen, for de hadde jo tatt de sitt land, for det tilhørte jo kristne. Vi vet jo at det ikke tilhører noen av dem. Så det skapte kontroverser, og de jødiske rabbinerne, de anså jo han som en kjetter og som en frafall, og definerte jo ikke han som en jøde i det hele tatt. Og de katolske kirke sendte en egen patriark til Jerusalem for å motarbeide biskop Alexander. Og de ottomanske myndighetene, de forsøkte også å stikke kjepper i hjula for Alexander. Først så var han en kristen jøde, det var jo helt krise, og så var han en europeer og en protestant som kom og skulle bygge en kirke i Jerusalem. Men til tross for denne motstanden så opprettet biskop Alexander, han kom altså i 1841, 40 år før jødene begynte å vende tilbake, omtrentlig. Han opprettet betydelige institusjoner i Jerusalem, som arbeidsformidlingssenter, sykehus og skoler. Og hvis du går inn i Christ Church i Jerusalem, så er det litt artig. For i kirkerommet så er det utformet på en sånn måte at det ikke skal være noen sånne symboler som jøder skal finne krenkende eller støtende. Fordi de har tatt høyde for kirkas grusomme historie. Så det er et kirkerom som er strippet for sånne ting som kan skape ubehag for jøder. I respekt for det grusomme som kristne har vært med på gjennom nesten 2000 år. Og de her institusjonene skulle få kjempestor betydning for den massive jødiske immigrasjonen. Mellom 1881 og 1905 så var det 750 000 jøder som flyktet fra Russland og Ukraina. Og fra Hviterussland og de her andre var det 250 000. Så det var jo en massiv utvandring på grunn av forfølgelse i Østeuropa og Tsar-Russland. Og de her institusjonene som Alexander etablerte, de var rede til å ta imot de her jødene. Pluss at Shaftesbury, som var Alexanders venn, hadde vært sendt betalt av den britiske myndigheter ekspedisjoner ned for å utforske landet, hvor den kunne legge til rette for jødisk innvandring. Og korrespondanse mellom den britiske konsulen i Beirut og den britiske utenriksministeren viser faktisk at at Krimkrigen brøt ut som en dragkamp som følge av stormaktenes kamp. Hva sa jeg nå? Ja. Følge av stormaktenes dragkamp om historiske steder i det hellige landet. Så Jerusalem har vært så sentralt, og når britene kom ned der, og skulle ha kontroll over de her stedene, og utøvde sin innflytelse i Jerusalem, så skapte det opprør i hele verden. For den russisk-ortodoxe kirke, den skulle ha innflytelse over sine hellige kirker. Den romersk-katolske kirke, den skulle ha det. Det var en hovedsak. Ottomanen ville ikke gi fra seg noen ting. Og her kom det altså en kristen jøde fra England, og begynte å bygge og legge til rette for jødisk innvandring. Og det skapte oppstand. Og de evangeliske kristne, jeg var inne på det i sted, de tolka tidligere imperiers fall i lys av deres forfølgelse av jødene, og mente Gud hadde utvalgt England til å muliggjøre jødenes hjemvendelse og Israels gjenopprettelse. Det høres litt ekstremt ut, men i den samtida så var det her dagligtallet og en del av den britiske kulturen. Også hos myndighetene. Og det er jo det når vi ser på amerikansk politikk i dag, Mike Pence, som var Donald Trumps utenriksminister, han er jo så gæren som meg og de her kristne sionistene. Han er det, vet du. Og derfor så, folk går jo bananas.
for sier dere helst brød. Men så stor innvirkning har den kristne sionismen på verdenspolitikken. At, hør hva han gjorde da, han Pence, og sammen med Trump. Han flyttet den amerikanske ambassaden til Tel Aviv, til Jerusalem. Han anerkjente Golanhøydene som Israels territorium. Han sluttet å merke varer produsert av jøder i Judea og Samaria med Made in Israel. Han la fram forslag om en fredsplan som innebar at hele Israel, hele Jerusalem, skulle være på Israels hender. Han stengte PLOs kontor i Washington. Han la ned det amerikanske konsulatet i Øst-Jerusalem og overførte tjenesten til den amerikanske ambassaden, og han stanset bistand til de palestinske myndighetene. Etter press fra bibeltro evangeliske kristne sionister. Ja. Så en prøver å være deskriptiv og ikke normativ. Det skinner nok litt igjennom hvor jeg står. Det skulle bare mangle. Men det er jo utrolig. Og så er det en diskurs for særlig mange jøder som forståelig nok har hatt kristendommen i vrangstupen. De har sagt at ja, men kristne vil bare velsigne Israel for å frelse oss. Men det har all forskning satt til side. For det at evangeliske kristne ville jo forkynne evangeliet til alle folk. Så hvis du hadde sagt at ikke til jødene, så hadde jo det vært diskriminerende. Ikke sant? For det, man tror jo om det her med frelse og evig liv og det som vi tror på. Så vi ville jo gi det til alle. Så det var ikke derfor at vi ville gjenopprette Israel og hjelpe jødene igjen. Det var en kjærlighet til Gud og en tro på Gud. Så det sto for seg selv. Og når norske kirke med preses og biskopper i spissen advarer mot kristne sionister og knytter oss til en perifer teolog som heter Darby på 1800-tallet, så er det bare svada uten noen historisk belegg. Han Darby ble ikke engang regnet for å være en sionist i sin samtid. De sier det liksom var han som fant opp den kristne sionismen på midten av 1800-tallet. Og så setter vi oss i bås med ekstremister, sånn som denne filmen Armageddon, eller hva den heter, som liksom er overivrige på å se Armageddon og det store endetidslaget og Guds vrede komme så fort som mulig, så er det bare en latterlig karikering og ren propaganda. Kristen sionisme bygger på sekulære, allmenngyldige argumenter, men vi har en drivkraft som er en religiøs overbevisning om at Gud elsker folket sitt, at han ikke har tatt løftene sine tilbake, og at vi ikke kommer videre uten å inkludere de. Og det står for seg selv. At vi forkynner evangeliet, eller de forkynner evangeliet, det er en sak som gjelder for alle folkeslag. Det handler ikke om du er jøde eller ikke jøde. Men nå bruker jeg tiden min. Jeg skal hoppe til slutt. Godt ikke er klokka med meg, altså. Det er kanskje noen av dere som har sett på den. De direkte... Gå tilbake til det som har direkte med Israels gjenopprettelse å gjøre. For på 1800-tallet så bløste nasjonalismens og nasjonalromantikkens vinder over Europa. Norge ble jo til og med til. Vi er en nasjon, vi er med, synger vi. Det kom fra denne tida. Og så nådde den jo jøder, og Theodor Herzl, han var en ikke-religiøs, sekulært orientert jøde som etablerte den politiske jødiske sionismen som et moderne fenomen. Jødene har jo alltid vært sionister, men de har liksom knyttet det til troen sin og ventet på Messias, så de har ikke organisert seg for å gjennomprette Israel på den måten. Men det er jo Theodor Herzl. Og i 1896 så skrev han boka Jødestaten, som tar til orde for en opprettelse av en jødestat i deres historiske hjemland. Og Europas rabbinere, de avviste Herzl. Delvis fordi de tenket på Israels gjennomprettelse som noe Messias skulle gjøre når han kom. Og når ikke han var kommet, så måtte de bare glemme det. Men også fordi de var redde for den ulmen antisemitismen som hadde ligget i Europa gjennom alle århundrer, og som de så i Tsar-Russland og Ukraina, og mobb i Hviterussland og så videre, at de var redde for at den skulle blomstre opp igjen, hvis jødene plutselig liksom skulle si at nå reiser vi til Israel alle sammen. Så de jødiske religiøse og de jødiske rabbinerne, de avviste sionismen.
Derfor hadde ikke sionismen noen kraft til å føde fram Israel. Han, Theodor Herzl, var i utgangspunktet en eksentrisk hvem som helst, som ikke hadde noe innflytelse, hverken blant jøder eller blant noen andre. Men så fikk Herzl hjelp. William Henry Hechler. Er det noen som har hørt om han? Det er fint å ikke det så mange hender, altså. William Henry Hechler, hør her dere. Han levde fra 1845 til 1931. Han var Lord Shaftesbury's gode venn, god venn med biskop Alexander, men da var biskop Alexander død, så det var han ikke. Men han var Lord Shaftesbury's nære venn. Han var engasjert i det her misjonsselskapet, som var etablert av en jøde, og han var en av Theodor Herzls kristnes æresgjester ved den første sionistkongressen i Basel i 1897. Og nå skal du høre hvorfor. For Herzl, han var en person med, som var anerkjent både i kristne kretser i England og i tysk, det som vi da kaller Tyskland, og blant både tyske pietister og britiske puritanere. Og etter at han hadde lest Herzl sin bok i mars 1896, så kontakta han Herzl på døra, og så sa han: "As long ago as 1882, I predicted your coming to the Grand Duke of Baden. Now I'm going to help you." Og Theodor Herzl, han anså han som en sånn litt eksentrisk fyr, for han liksom en sånn hyperreligiøs fyr, men han skjønte at han trengte de kristne sionistene for å få fram sine ideer. Og så skriver Donald M. Lewis, kirkehistorikeren: "På bemerkelsesverdig kort tid gikk Herzl fra å være en eksentrisk jødisk forfatter til å entre verdensscenen." Og her var Hechler nøkkelen. Han satt Herzl i kontakt med den politiske eliten, både Tysklands siste keiser, Wilhelm den andres etterkommere, og han tok Hechler med til Istanbul, der han fikk audiens hos Abdul Hamid den andre, sultanen i det ottomanske riket, og han tok med seg Herzl til Jerusalem. Og illustrerende hvordan kristne sionister tenkte på denne tida. For hør hva Hechler skriver i et brev til en venn i Jerusalem. "Selvfølgelig, kjære kollegaer, er dere opptatt av jødenes omvendelse. Men tiden endrer seg hurtig, og nå er det viktig å løfte blikket også lenger frem. Takket være sionistbevegelsen er vi i ferd med å tre inn i den israelske messianske tidsalder. Allikevel er ikke dette tiden for å åpne alle dørene til kirkene våre for jødene, men heller åpne portene til hjemlandet deres og bistå dem i arbeid med å forberede landet ved å kultivere det og bringe vann. Alt dette, kjære kollegaer, er messiansk arbeid, inspirert av den hellige ånd. De tørre bena må først bli levende og forenes." Så denne tradisjonen, den anså at jødene først skulle komme tilbake til landet sitt, og Israel skulle gjennomrettes. Og så skjedde det et mirakel. 2. november 1917 så skriver Storbritannias utenriksminister Arthur James Balfour et brev til landets mest prominente jøde, baron Lionel Walter Rothschild, om at den britiske regjeringen støtter sionistenes krav om en jødisk stat i Palestina. Og denne posisjonen og denne erklæringen var uten tvil et produkt av den kristne sionismens innflytelse. Jeg skal lese kort fra brevet. "Dear Lord Rothschild, I have much pleasure to convene you on behalf of His Majesty's government the following declaration of sympathy with the Jewish Zionist aspirations, which has been submitted to and approved by the Cabinet. His Majesty's government view with favor the establishment in Palestine of a national home for the Jewish people. I should be grateful if you would bring this declaration to the knowledge of the Zionist Federation. Yours sincerely, Arthur James Balfour." 1917. Et mirakel. Og det her miraklet ble etterfulgt, det her var 2. november 1917, bare få uker etterpå, av et enda større mirakel. For da bekjempet britene den ottomanske hæren i det hellige landet. Og 11. desember, bare noen uker etter 2. november,
så gikk general Edmund Allenby inn i Jerusalem til fots av respekt for det stedet han befant seg på. Og Heckler hadde satt Herzl i forbindelse med fremtredende ledere over hele Europa, og da tyrkerne mistet makten over Jerusalem, lå veien åpen for etterkrigsoppgjørets folkerettslige beslutninger i San Remo, som vi kjenner fra 1920, som implementerte Balfour-erklæringen, bekreftet av Folkeforbundet i 1922, som ga jødene rett på et historisk og folkerettslig grunnlag, men drevet kraft, drevet fram av en religiøs overbevisning, til å vende tilbake til landet sitt og gjenopprette Israel. Og da var det flere prominente evangeliske kristne sionister som var del av den britiske regjeringen. Og på den måten, nå avslutter jeg, på den måten så fikk evangeliske kristne sionister være med på å velsigne jødene som hadde gitt de, eller oss, del i deres tro. Løftene og arvene som tilhører de i presens, ifølge Paulus. Og først i forbindelse med folkemordet under 2. verdenskrig, så ble rabbinerne Europa sionister, i den forstand. Det var alltid, det skjønner jeg hva jeg mener. De sluttet seg den politiske sionismen. Og Benjamin Netanyahu, han har uttalt til evangeliske kristne at dere var sionister før vi var det. Så han kjenner sin historie. Det er Benjamin Netanyahu som har sagt det. Dere var sionister før vi var det. Og han har derfor jo sagt at dere er våre beste venner. Så det er fint det går an å omvende seg, altså. Det er ikke bare et bibelsk prinsipp, det tror jeg gjelder for alle i alle sammenhenger. Jeg vil bare kort nevne til slutt at erstatningsteologien fortsatt er svært utbredt. Men at sverdragerne omtaler den nå som oppfyllelsesteologi eller utvidelsesteologi. Men resultatet er det samme, både i teori og praksis. Jødene er satt til side, og det er liksom de kristne som er tingen. Stikk i strid med det både Jesus og Paulus og vi kristne sionismer tror og arbeider for. Og Kirkenes verdensråd, som blant annet inkluderer det lutherske verdensforbund, og Norges kristne råd, der de fleste norske kirkesamfunn faktisk er medlemmer, de representerer fortsatt en sånn tenkning. For eksempel så har vi en biskop i Norge som er medlem av den venstreekstreme Palestina-komiteen. Samtidig så er det over 500 millioner evangeliske kristne som tror på Guds ord og løfter til Israel, og vi argumenterer for at Israel har rett til å eksistere med sekulære allmennyttige argumenter knyttet til historie, folkerett og moral. Så du kan gjerne karikere oss som religiøse ekstremister, men det er ikke tilfelle. Talk for my...